Så i oppgave 6-5a så skal vi, får vi oppgitt det endte leddet I en følge, og så skal vi avgjøre med om den geometrisk. Og når vi skal avgjøre om en følge geometrisk, husker vi at det var to parametre en geometrisk følge trenger. Den trenger en konstant vekstfaktor og et startsledd. Startsleddet har vi, så hvis vi ser på oppgave I her, så ser vi at A1 det 7. Så da spørsmålet, hva er vekstfaktoren mellom to påfølgende ledd? Og det da AN pluss 1 deler på AN. Og hvis denne nå konstant, det vil si at den ikke avhengig av N, så følgen geometrisk. Så da setter vi inn AN pluss 1, ja det 7 I det tilfellet her, og AN 7. Så 7 delt på 7 1. Og her ser du at K da konstant lik 1, så det betyr at denne her geometrisk. Oppgave 2. Her ser vi at A1 det samme som 1 delt på 1 pluss 1, som lik 1/2. Greit, og hva da vekstfaktoren? Da må vi ta AN pluss 1 delt på AN, og hvis den her nå uavhengig av N, altså konstant, da den geometrisk. Så vi har da, nå skal vi da sette inn N pluss 1 innenfor N I AN til leddet. Ikke sant? Vi må ta 1 pluss her, så A I N til leddet, det blir N pluss 1, N pluss 1, pluss 1. Sant? Da har jeg satt N pluss 1 inn for det uttrykket der. Så skal vi ta inn N til leddet, det da N delt på N pluss 1, sånn. Da vet vi det at dette her det samme som å gange med den inverse brøken, så her får vi N pluss 1, dele N pluss 1 pluss 1, det N pluss 2. Så skal vi gange med den inverse, som da N pluss 1 delt på N. Da får vi N pluss 1 I annen dele på N ganger N pluss 2. Og her ser du at den ikke geometrisk. Fordi at vekstfaktoren endrer seg etter hvert som vi endrer posisjon N. Hvis vi nå ser på oppgave 3, så har vi at A1 lik 3 I fjerde opphøyd I 1 til, som lik 3 I fjerde. Og K, som vekstfaktoren, lik 3 I fjerde. Da må vi sette inn for uttrykket først. Da har vi AN pluss 1 deler på AN, så veksten mellom to påfølgende ledd. Da setter vi inn 3 deler på 4 opphøyd I N pluss 1 pluss 1. Det var det N pluss 1 til leddet. Og det skal vi dele på 3 deler på 4, N pluss 1. Og legg merke til at dette her, her kan vi stryke N pluss 1 mot N pluss 1. Så da får vi da får vi 3 I fjerde opphøyd I 1 til, som lik 3 I fjerde. Og her ser dere at dette her ikke avhengig av N, så den geometrisk. Hvis vi nå ser på 4, så har vi A1 lik 4 tredjedel opphøyd I her skulle det stå 2, så det blir opphøyd I A-en her. Her det 4 tredjedel opphøyd I minus A-en. For vi setter inn minus N, så dette her blir minus 1, minus 1, som opphøyd I A-en. Legg nå merke til at minustallet gjør at vi kan bytte teller og nevner, så dette her blir 3 I fjerde opphøyd I A-en. Og det det samme som forrige oppgave. Så kanskje vi kan skrive om denne følgen her, slik at den egentlig akkurat lik følgen vi hadde I oppgave 3. For eksempel A I nt, som lik 4 I tredje I minus n minus 1. Det det samme som 3 I fjerde, da fjerner vi minustegnet, så blir det da n pluss 1. Så dette her samme som I
oppgave 3. Altså geometrisk. Hvis vi nå ser på 4, 5, så har vi at a i ente er lik 1 i tredje, som er lik 1. Og hva er vekstfaktoren? K. Først så setter vi inn n pluss 1 da, innenfor a i ente. Så da blir det n pluss 1 opphøyd i tredje. Ja, vent litt, så kan du da skrive a i ente pluss. A i n pluss 1 deler på a i n. Så får vi da n pluss 1 i tredje deler på n i tredje. Og den er ikke geometrisk. Siden denne kan ikke reduseres, og den er da avhengig av n. En geometrisk følge skal ha vekstfaktor konstant. Nummer 6. A i ente da, er lik minus 6 opphøyd i ente, som er lik minus 6. Vekstfaktoren, som er da an pluss 1 delt på an, er da lik minus 6, og så skal vi da sette inn n pluss 1 her. Deler på minus 6 er i ente. Det vi kan gjøre nå er at vi kan ta kjelleromskriving, så får vi da minus 6. N pluss 1 ganger 6 minus n. Det skal være minus ganger her, for begge to. Nå kan vi slå sammen samme grunntall. Da skal vi summere eksponentene. Så dette her blir minus 6. N pluss 1 minus n, kan stryke n-en, og sitte igjen med minus 6 i ente, som er lik minus 6. Så dette her er en geometrisk følge. Og her ser dere da hvordan vi skal avgjøre. Det er de to faktorene, startsleddet pluss vekstfaktoren, skal være konstant for at vi får en geometrisk følge.